Heimsma 16. Friður, rættvísi og sterkir stovnar. Nekk folk halda at friður og tryggleiki og gerandestenon en sjálvfylgja, men sommastene i heimenon folk plava av harrent og strøye utan utlit til fri. Harrent strøy kostar liv. Siden i 2015 hava over 100.000 folk lete liv av kruksavon i Jemen. Oppa til flere hava lete liv orsaka av hungre og sjuko som avlegging av krynon. Av heimstige over 4 millioner flyttafolk. De flytja undan krutje, harskape og jakstran for å bjerga seg og søgn og nastringon. Hetta sverrar til at allir uibikvar i Tysklandet flyttu ur heime, rymtu fra kjenta gerandstenon vi arbeid eller utbyggving og låta familie, vinnfolk og alt det de åtto vera etter. At treataimon menneskjanslige sorgarløykon som harrent strøy for visser, sette til æsne landet flere aratudjo attor i menning. Borgarakrutje i Syria hever kosta 400.000 menneskjon livet og hever sett landet minst 40 år attor i menningsne. Friður og tryggleiki fullkomlige grunnleggjande forstreter for å skapa menning og frambor i en landet. Heimsma 16 et mål om å stola frialion og faunande samfunn. At veita öllum rattartrygt og at skipa virknar og arbeider fotlar stovnar, her borgaren vil tidsin uppa rå og i öllum viðurskiftum. Heimsmale lyser hvordan bestu omstøver for frie og tryggleika vil tryggjajar i samfunnet. Det vil mittel anna gjørst via tryggja sterkar stovnar. Veitjer allmenne stovnar mekna ikkje av frialian hatt at løysa strøy eller at rattarsøkja ivgengsmenn som vi til døme suttja i London og plava av harrendon, vikgongton, fölkje og brottsmannalion. Folk skulle kunna känna sig trygg och kunna lyta av styre och allmänna stovnanar, bæði i heimlandnon og i London. Det merker at de grunnleggjande mannarettindene skulle virast og tryggja at loven ans fri ødel. Samstundes skal korrupsjon og motor berjas nyer. Borgarar hava krav og på verjo mot ødlons løven av harskapet, til å være seg kroppslion, salarlion og kynslion harskapet. Ingen mentan må gåtaka harskap mot utvalden balkon, så som forfylgjing av kvinnon. Samstundes et partsmal at ødel få en løggildan samleika fra føying. Om ein angi prekk hever fire at ein til, kan det hava vissar omfattande avmarsingar i mån til personliga fralse tja ein menneska. Utan løggildan samleika ber ikkje til a gengi skola, sleppa til lakna, få køyrekost, ståna sina bankakonto, kjøpa hus eller gifta seg. Som menneska du utihust ur samfunnet. #I belong et altsjå atak som arbeider fyrir at öll menneska i heimenon hava en rujisborgarskap i 2024. Nekvar orsøkjer kunne vera til at menneska enda via missa sin rujisborgarskap. Ein orsøk kan vera krutj. Og i juli 2020 gav dominikanska lyvelde 630 bøtnon dominikanska rujisborgarskap. De født i landnon, men de fleste hava foreldre ur Haiti og høtte stegi utan rujisborgarskap om nødja loven ikkje var samtykt. For hese bøtnene merker til at de gjøres parstra samfunnet og få etgang til grunnleggjande allmennar tjenester som utbyggving og laknahjelp. Rættvísir og sterkir stovnar grundarsteinar under frialion samfunnet, og tør skulle hava hjelp gjøkken styrst altsjå samstarv. Til dømes gjøkken samstarvet som fyrir fram i ST. Landene skulle binda seg til altsjå samstarv og halda mannarettindene. Mal 16 grundarleie under menning til friður og tryggleiki gjer det møvlet å røkka hinon heimsmalen. De 16 heimsmalene henga tuskil og løyslige saman og hava öll tutning for arbeidet via brøyta heimen. Om du vil vita meira, kanst du vidja heimasøyna snær.fo/heimsmal.